veldig bra. Jeg filmer, ja. Ja, du filmer, ja, så bra. Ja, Robin Hood, han får jo hjemmet sitt invadert av den onde prins Johan. Mm. Men prins Johan har også med seg to barn. Ja. Og den ene heter Marion. Ja. Og den andre heter Fred, og jeg skal spille Marion. Ja. Marion er universets smarteste. Ja. Dette universets smarteste i hvert fall. Mm. Antageligvis også universets. Og Robin Hood, han er dette universets modigste. Mm. Og sammen så legger de en slu plan for å overvinne den onde prins Johan. Ja. Men det er risikofylt. Og det blir musikk. Masse sang. Mm. Og så blir det scenekamp. Og underholdning. Det skal være spennende. Og det skal være moro. Og det skal være kjempeskummelt. Robin Hood, heller fredløs enn pingle! Sam, ei perfekt jente. Men ikke for perfekt. Vår glimt i øyet. Hun kommer til å lage bråk. Som jeg sa, perfekt. Jeg melder meg for kommandanten. Han har ventet på meg, glad for å se meg. Så de har mer bruk for meg nå enn noen gang. Piloter dem det er mest bruk for. Han sier det er en ny ørken nå. Irak er ferdiggrillet. Han sier fint. Ny ørken, samme krig. Jeg er klar til å dra. Tiger. Jeg vil ha tilbake Tiger. Hun må savne meg. Hun vil omfavne meg og løfte meg tilbake inn i det blå. Historiene som de bærer med seg, som gjør de til de de er i dag. Også sier noe om hva de håper og ønsker for fremtiden. Hvilke historier er det de tror kommer til å bli skapt med det livet de skal leve. Hark the herald angels sing, glory to the newborn king. Ja, vi er her for å promotere et juleeventyr. Ja. Vi skal gjøre et juleeventyr nå rett før jul. Og den skal vi spille på Grendehus i Hedmark Oppland. Gleder oss veldig til det. Hus med sjel. Og det skal bli en familieforestilling. Og vi skal ta opp en god gammel klassiker som vi husker fra vår barndom. Og vi skal gjøre den på vår måte. Ja. Mm. Så vi skal ha med oss tre skuespillere, Inger og Peder som sitter her, og Markus Stønseth som ikke er her i dag. Og så har vi musikalsk ansvarlig Iver Bjørgren her, og jeg heter Øystein Brager og har regi. Og han er fra Lillehammer. Ja, og de grendehusene, de er ikke til å spøke med, altså. Det kan jeg love deg. Glory to the newborn king.